Det har gått ett år siden Alexander Rybak vant Eurovision Song Contest. Etter fjorårets enorme oppmerksomhet gruer han seg litt til å gå på scenen i Telenor Arena, der han skal synge halve Fairytale. Ifølge 24-åringen er dette langt fra et comeback. Comeback, altså, jeg ville heller kalt det drawback, ja. Det er, altså, det er ikke noe store greier å synge foran de samme 130 millionene som så på i fjor. Og jeg ga jo 100% i fjor og fortalte den historien min om et eventyr. Mens i år så blir det bare tradisjon, ikke sant? Ja, ja, jeg må jo synge en gang til. Så det er, men jeg er i hodet er jo allerede på neste prosjekt og sånn. Etter at hele verden vender blikket vekk fra Oslo og Telenor Arena, slipper Rybak ny plate. I tilfelle dette blir hans siste popalbum, ønsker han å vise hva han er god for. Nå skal ikke mangle på damer og spenn, for han bytta bort kua og fikk fela igjen. Albumet inneholder derfor blant annet rap, bluegrass og discolåter. Og selv om man absolutt ikke trenger å vise alle sjangere på et album, så ser jeg for meg at dette kan være mitt siste popalbum, så nå har jeg sjansen til å vise hvor gøy man kan ha det. Selv om Rybak er skuffet over nivået i årets Eurovision. Jeg ser bare flere transer og klovner. Ja. Så er han mektig imponert over de norske bidragene. Den norske finalen var så utrolig underholdende. Det var skikkelig thriller også. Det er mange av de som var med i finalen kunne godt representert Norge og vunnet. Og han har stor tro på at Didrik Solli-Tangen kan sikre Norge enda en Eurovision-seier. Altså, sammenlignet med de andre artistene i år, så tror jeg han har så sykt bra sjanse. Han og Tyskland liker jeg. Hun dama er bare helt fantastisk. Hun skulle gjerne invitert meg med på middag. Dette burde ikke være noe problem. Alexander Rybak har nemlig kjøpt seg en splitter ny leilighet på Aker Brygge. Jeg ser ikke sjøen nå, men jeg ser det er utsikt mot, mot torget. Hvor betalte du for det da? Nei, det synes jeg er fint.